Plumbo Clean stålglans gjør skinnende rent på alle typer stålflater, uten skjolder eller striper. Den har en 3-i-1 effekt, da den rengjør, gir glans, samt legger beskyttende hinne mot blant annet støv og fingermerker. Åpne spraydysen ved å vri på munnstykket. Hold flasken loddrett og spray kun rett på området som skal rengjøres, med ca. 20 cm avstand. La dette deretter virke i 1-2 minutter, før du tørker av med papir eller en tørr klut som ikke loer. Polerer du litt ekstra, gir dette enda mer glans og beskyttelse. Plumbo Clean stålglans er også effektiv for komfyr av stål. Husk å ikke spraye direkte på anvisningsmerkene, da stålglansen kan fjerne disse. Spray først på en klut eller papir, og påfør deretter med denne rundt slike områder. Bruk Plumbo Clean stålglans på alt av utstyr i stål, som for eksempel en brødrister, en vannkoker, eller på en brødboks. Plumbo Clean stålglans er spesielt utviklet for børstet stål. Den er også effektiv på aluminium og blanke overflater.